Yes, takk for en fin introduksjon. Ja, kreft, fysikk og oljeforskning, det var jo en grensesprengende titel, tenker jeg. Som sagt, nå sa du litt om bakgrunnen min. Jeg har en doktorgrad i biologisk kjemi. Jeg var en liten periode på sykehuset og jobbet med kreftforskning, der jeg så på lette etter biomarkører for tarmkreft. Men så har det seg sånn at litt sånn her familie og hjem og den type ting, det kan være fordeler med en fast jobb. Og sånn endte jeg opp på Iris Energi med økt oljeutvinning. Der er jeg fortsatt. Men det er vel det som er fordelen også, da, med en god realfaglig utdannelse. Da kan man brukes til mye forskjellig. Så vel. Kreft, fysikk og oljeforskning. Jeg må nesten se litt om den oljeforskningen jeg holder på med også. Selv om nå i disse dager med grønt skifte og klima og den type ting, så er det jo ikke alltid stuerent nesten å snakke om økt oljeutvinning. Men det er jo sånn at i takt med økende velstand rundt i verden, så går verdens energiforbruk oppover. Og om vi liker det eller ei, så er olje den viktigste energiressursen i verden. Forskning på økt oljeutvinning, det innebærer at vi har jo bord, brønner, vi har alle installasjonene på plass. Nå vet jeg ikke hvor mye folk vet egentlig om oljeutvinning i utgangspunktet, men begynner med man borrer. Til å begynne med så er det trykk og diverse ting, oljen kommer opp til overflaten. Men i dette her uttrykket vil på en måte ikke hvert utlignes, og man begynner gjerne å injisere vann ned i reservoaret, og du får mer olje ut. Sånn som det er i dag, så vil omtrent halvparten av oljen bli liggende igjen. Da plugger man kanskje igjen brønnene og stenger ned feltet. Eller man kan ta i bruk forskningsresultater fra økt oljeutvinning, som handler om å bruke blant annet kjemikalier og altså metoder basert på fysikk og kjemi for å få ut litt mer av den oljen som ligger der nede når vi en gang har båret disse brønnene og installert utstyret vi trenger for å ta det opp. Men økt oljeutvinning, det handler veldig mye om fysikk og kjemi. De fleste av mine kolleger, de er ikke reservoaringeniører og den type ting. De er fysikere og kjemikere og matematikere. Det handler mye om å forstå interaksjonen mellom fluider, som vi kaller, mellom vann, mellom olje, gass og andre ting. Jeg hadde med et sånt fint rør. Nå var jeg på forskningstorg for barn her på lørdag. Og jeg så overraskende mange barn som aldri hadde sett hvordan vann og olje ikke kan blandes. Så det er et hot tips til alle med barn hjemme. La de leke litt på kjøkkenet med olje og vann. Det er mye fascinerende med disse egenskapene. Veldig enkelt, men veldig fascinerende. Men vel, oljen den ligger jo ikke akkurat der nede, bare som en stor dam. Den ligger inne i stein. Jeg tok med meg noen steiner. Det var ikke særlig tekniske hjelpemidler. Nå var det stort lokal her. Her har jeg en pimpstein. De fleste har vel sett det. Hvis dere ikke ser den, så kan dere gjerne tenke at den er full i hull. Så hvis du tenker at du skal fylle denne steinen opp med et eller annet, så vil det hjelpe veldig at den er full i hull, og at disse porene, som vi kaller det, henger litt ihop. Så man kan tenke det er ganske lett, også, hvis man hadde vilt injisert noe i den ene enden, så var det ganske lett å injisere det gjennom steinen og fått det ut i andre enden. Olje ligger typisk ikke i pimpstein, men i andre typer stein. Jeg har med en sandstein, som er små sandkorn presset sammen med leire og litt annet. Bittesmå hulrom inni, og mange felt er sandstein her på vår sokkel. Men så har vi også mye, den er kjent for de fleste. Alle barna på forskningstorget på lørdag kunne si «Hei, det er jo kritt!» Jo, kritt. Kritt er litt spesielt, veldig, veldig små hulrom.
Så det forskjell på disse steinene når vi skal lagre væske inni de, kan du si. Og det jeg vil frem til med å fortelle litt om dette, det er permeabilitet, flott fagord, som handler litt om hvor gjennomtrengelig et sånn her porøst medie, som vi kaller det, er. Hvis dette hadde vært en svamp, så var det jo greit, for da kunne vi jo bare klemme på den, og så rant det ut det vi ville. Men den er ganske solid. Og jo tettere den steinen er, altså jo mindre disse porene eller hulrommene er, dess mer utfordrende er det å få den væsken ut igjen som vi putter inn. Ja, så det var litt intro til økt oljeutvinning. Kritt er... Det var også en sak med disse barna. De har jo bare smartboard. Ingen tegner jo på tavle med kritt lenger, så det var litt charmerende. Vel, det var, ja, permeabilitet. Så egentlig, det vi driver med er veldig mye kjemi, mye fysikk, mye matematikk for å beskrive dette her med modeller. Fordi vi kan jo ikke sende et kamera ned og se hva som foregår, så vi må gjøre mye på lab, gjøre mye eksperimenter, og bruke all kunnskap man har til å sette sammen dette til gode sånne datamodeller som kan brukes for å gjøre at man kan forstå hvordan strømmer væske og gass inn mellom alle disse porene og den type ting. Så fysikk. Nå sier jeg det mye fysikk og kjemi, men om vi holder oss til fysikk, vi måtte avgrense litt, vi skal vel snakke om grenser. Så fysikk innebærer det å forstå, beskrive og forklare verden rundt oss med hjelp av naturlovene. Fysikken den kan ikke alltid gi oss svar på hvorfor noe skjer, men den kan ganske ofte gi oss et svar på hvordan det skjer. Og det kan være greit. Så er det dette med kompetanseoverføring, litt sånn for moros skyld da, så googlet jeg oljeforskning. Og øverst på den lista som jeg fikk opp, der sto en avisartikkel fra 2013, der det overskriften var «Oljeforskning bidrar til skigull». Det var jo flott, tenkte jeg. Forskning som brukes i oljeindustrien bidrar til at skiløperne våre går fort og vinner medaljer i skisporet. Og fokuset her var jo friksjon. I oljebransjen har folk jobbet ganske intenst med tema friksjon. Og så viser det seg at våre skiløpere kan dra veldig god nytte av dette. Men kreft, ok. Da må vi gå litt igjennom hva egentlig kreft er. Kreft er jo en samlebetegnelse for rundt 200 ulike kreftsykdommer. Det er veldig mye som skiller alle disse kreftformene fra hverandre, men det er også veldig mange likheter og fellestrekk. Og felles for disse kreftsykdommene er jo en sånn ukontrollert celledeling, som styres av gener, og som kommer, altså de blir påvirket på ulikt vis, mutasjoner eller annet. Og til syvende og sist så vil mange av disse kreftsykdommene føre til en svulst. Det kan være en godartet svulst. Eller det kan skje mer ugangskap inni denne klumpen med celler, slik at de blir ondartet og begynner å spre seg. Kan jeg jo legge til som en kuriositet, det er jo gjerne det som gjør kreft så veldig farlig. Det at det faktisk er celler som, altså hvis man tenker seg celler i leveren eller celler i hjertet, eller sånn, de vet sin plass, de ligger der, og der er de fornøyd med å være, stort sett. Masse reguleringsmekanismer i kroppen som holder de der. Men også fysiske barrierer. Store trykkforskjeller, der er forskjellige membraner og andre fysiske, kjemiske, biologiske sperrer som gjør at ting holdes på plass. Det gjør jo kreftceller ganske fascinerende, for de klarer på en eller annen måte å overtrampe alle reglene som gjelder for vanlige celler og bevege seg inn på områder der de ikke skal være. Så ofte når man tenker kreft og fysikk, så vil man gjerne havne inn på dette med mer med sånn medisinsk fysikk. Da tenker man gjerne nukleær medisin, bildediagnostikk, altså CT, MR, PET, strålebehandling. Det er en særdeles fantastisk metode å bli kvitt kreftceller på.
Det som gjerne ikke så mange vet, er at CT og MR og til og med PET har også blitt brukt i oljeforskning. Så det kan gå begge veier, dette her. Fordi at denne steinen, hvis vi skal kunne se, hvis vi har utsatt denne steinen for mye rart, og ønsker å se hva som egentlig skjer, så kan vi jo putte den inn i en MR-maskin eller en CT for å få et bedre bilde av hva skjer egentlig på innsiden her. Så der er en del fellesnevnere allerede. Dette er ikke noe helt nytt. Nå nevnte du dette nye konseptet med kompetanseoverføring, men dette har foregått i lang tid. Det er bare på en måte, nå er det blitt satt litt navn på det og mer fokus på det. Så hvis dere husker jeg snakket om dette med permeabilitet, altså hvor gjennomtrengbar typen stein er, så er permeabilitet en fysisk egenskap som ikke bare gjelder for steiner, men for alt mulig annet også, for eksempel vev, eller for eksempel en kreftsvulst. Og hvis du tenker deg en kreftsvulst, er det gjerne ikke like lett å tenke seg, men uansett, det er masse celler som ligger tett i tett. De kan være veldig hardt presset sammen, eller de kan ligge løsere sammen. Men mye av behandlingen i dag er basert på kjemoterapi eller andre medikamenter man ønsker helst å få injisert, for å bruke et oljeuttrykk, gjennom svulsten. Men hvis den er veldig sånn, tettpakket, så er det jo som med vann. Vann vil alltid velge minste motstandsvei. Og det kan være vanskelig å få disse stoffene til å treffe der du vil de skal treffe. Så det er en sånn en analogi. Da. Så kan modeller da, som vi har utviklet, nå skal jeg ikke si mer, for det er veldig mange andre som har jobbet mye lenger enn meg med dette, men modeller for eksempel da, som veldig detaljert simulerer dette med væskeflyt gjennom små porer, ser på kjemien mellom porevegg og det du flyter gjennom. Kan disse modellene kanskje brukes da, på helt nye områder, sånn som å forstå for eksempel mye av disse viktige tingene med å drug delivery, det gode norske ordet, ikke det? Med å få levert medisin der du vil, inn i vevet der du vil. Så det er igjen dette med kompetanseoverføring. Det er et ikke alltid like enkelt issue. Det er ikke alltid man snakker samme språk, selv om man snakker om samme ting. Og siden det er stand-up, så fant jeg en sånn morsom vits da, som jeg synes illustrerte dette litt fint. Om en biolog, og så var det en kjemiker og en fysiker. De var ute på landet og gikk en tur sammen. Og der møtte de på en ku. Og det er ikke nødvendig å henge seg opp i at ingen av disse visste hva en ku var. Dette var liksom et objekt som de var nødt til å forholde seg til, og de måtte på en måte resonere seg frem til, basert på sin bakgrunn, hva dette her var. Så biologen han begynte, og han sier, jo, enda vet jeg hva det er. Det er en bos bovin. Så det er så. Men kjemikeren, han skikte på denne kuen og sa, nei, jo, det er et karbonbasert liv, en livsform. Det er omtrent 75% vann og omlag 25% sporelement, dette her. Mens fysikeren, han tar også et blikk på denne kuen og sier, ja, jo, vi kan si at det er omtrent en sirkel, eller omtrent en kule. Jeg tilnærmer det som en kule. Igjen, litt fysikerne gjør mye forenklinger i sine modeller, som ikke alltid faller i så god smak for eksempel molekylærbiologer. Og her er det jo duket for mye spennende diskusjoner når det kommer til kreft mellom molekylærbiologer og fysikere. Dette er veldig klassisk. Den store Bibelen, hadde jeg nær sagt, innen molekylærbiologisk forståelse av kreft. Den er på ca. 800 sider, skrevet av en kar som heter Robert Weinberg, heter Cancer. Den inneholder ikke én ligning. Det er kun tekst, og det er bilder, og det er fantastisk tekst. Og det er utrolig mye informativt, veldig, veldig lærerikt og basert på år med detaljert forskning på gener og proteiner og hvordan disse
fungerer sammen i ulike sammenhenger. For å generere, altså kreftceller kan for eksempel hijacke dette med å lage blodårer. Plutselig blir det lagt blodårer som fôrer denne kreftsvulsten med næringsstoff og oksygen, og det er mye som skjer. Men en molekylærbiolog vil se på dette mer genprotein og prøve å sette dette i sammenheng og forstå det utifra det. Mens en fysiker kan gjerne se det fra en litt annen måte. Prøve å forenkle systemet og si at ja, det er masse molekyler, men vi har celler. Og så har vi noe som ikke er celler, som er altså en... Det er mye som ligger mellom cellene, såkalt ekstra cellulær matriks. Det er også en del væske, så du har forskjellige faser her. Så det er jo gjerne en fysiker som jobber i oljebransjen vant med å forholde seg til forskjellige faser. Og da begynner du å kunne beskrive ting på en litt annen måte. Du kan si, ok, det er masse blodår som er dannet her som ikke skulle vært der, og det lekker mye væske. Det blir et veldig høyt trykk. Det er bra at det blir et veldig høyt trykk. Det presser gjerne denne svulsten sammen og gjør det vanskeligere for ting å passere gjennom. Så det er litt sånn to sider av å se en felles sak på. Det er ikke noe som er blitt gjort veldig mye på her i Norge, men det er stadig større fokus på å se også, ikke bare på de molekylærbiologiske sidene av en kreftsykdom, men også ta inn betraktninger fra blant annet fysikk. I andre land, i USA blant annet, er dette begynt å vokse ganske... Der mener man at det har noe for seg også. For det er fortsatt de som vil si at nei, det er mutasjoner, der er på en måte andre prosesser som overstyrer fysikken. Men det er jo sånn at fysiske lover, det gjelder jo for det meste vi kjenner til her i naturen. Og man kan jo spørre seg, hvorfor skulle ikke det også gjelde på cellulært nivå? Og det er det mer og mer indisier på at det faktisk er. Så dette er vi litt i starten. Jeg er med i et prosjekt der vi er noen fra UiS foreløpig, og litt molekylærbiologer, litt fysikere og matematikere, fra IRIS og fra UiS, som har begynt å ta for oss litt felles problemstillinger som vi vil gjerne jobbe videre med da, innen dette feltet. For det er faktisk et eget felt nå som heter Physics of Cancer. Så det er spennende. Vi får se, og fremtiden håper vi at det kan gi veldig viktige bidrag til kreftpasientene og forståelsen av en skummel sykdom.